Hallo og velkommen tilbake til Hildur Tester. I dag skal vi teste ut Pine. Har ikke peiling hva det går ut på. Jeg syntes det så fint ut. Det er noen spennende dyr der. Jeg tror det her er en annen type verden enn våres. Vil tro det, ja. Og se den fossen da. Det var fint. Very nice. Jeg kan skip, men jeg har ikke lyst. Og det er jo bru oppe her. Ok, så noe slags skapning bor her. Ok, det er folk. Greit. Og alle sammen er litt shiny, men det er noe sånn. Hugh. Det spilte vi jo i fjor. Hugh. Er det Hugh, tror jeg? Ja. Jeg trodde først det var en jente, men det ser ut som en gutt. Ok. The ceremony. Ok. Åh. Grand Corn. Ok. Skal vi ignorere alt og bare loot det vi kan? Neida. Hold left shint, faktisk. Shift to sprint. Greit. Hallo? Han er nervøs for dagens festlighet, eller hva man kan si? I'll miss him. Åh. What if the freedom gets to him and he'll go travel and all that? Oh no. Uff da. Jeg vet ikke, skal folkene ha stemmer og sånn? Skal vi være litt fokusert, kanskje? Skal vi lese og bare springe? Dit vi skal, kan vi hoppe på? Oh, ja, ok. Her er bestemor. Oh, Hugh, there you are! We almost done with the preparations. Ilma and Edwin asked for some more resources for a treehouse. I would ask your brother, but I can't find him anywhere. Even more resources? Yes, yes, not sure what exactly, but please go see them. Off you go! Okay, Edwin og Ilma. Så de er der borte, virker det sånn. Okay, hvem er du? Okay, jeg vet ikke. Vi er fokusert. Ikke så lenge til jeg skal på jobb, så... Oh! Det bor borte der også. Er det liksom andre folk som bor borti der? Jeg vet ikke. Vi får se. Right on time, Hugh! We wanted to call the treehouse done, but... The rocks it stands on are so brittle, we want to consult with Gurry. But he wouldn't listen. Could you get us more shift rope and stuff cloth for some extra fortification? Gurby, jeg har allerede glemt hvordan han snakker. Gurby should be able to help you with the mar wood and shift rope, and I believe Luya was folding some stuff cloth near the washing spot. On it, okay. Så akkurat nå så er det... Snakk med dem. Hent det. Greit. Jeg er liksom nysgjerrig på, liksom... Hva vil jo skje? Hallo? Jo, Remor og Ear. Temorin og Moib. Kan jeg hjelpe deg?
Så han trenger mer stiff rope. Ok. Ok, så jeg må lage det selv. Greit. You received an idea. These are concepts of items that you can create yourself. Open your menu with ESC and go to the crafting tab. Ok. Kult. Ok, så hvis jeg gjør det. Glossary. Kult. Så her er goldsene mine. Stiff rope. Hold E. Ohi! Ok, så da har vi stiff rope. Da måtte vi videre der borti. Ha! Det ser ganske fint ut da. Kan jeg liksom bare... Joink, det står ikke stil over, så jeg går ut ifra at det ikke er tyveri. Stuffcloth. Ok, så jeg skal lage stuffcloth selv. Crafting. Vet ikke hvor mange de trenger da. En av hver? Oh shit, hva jeg gjorde der? Aha, jeg har lært meg noe nytt. Nei, flink. Kan vi se da? Vil tro en av hver er nok. Det står noe så. Bestemor er her. What? Our trees haven't been growing as fast as they should. So even Marwood will be in short supply soon. Hva er feil med halsen din? Bestemor, du ser ut som en giraff. Ok. Seremoni. Ok, vi må finne broren min. Hvor er waypointet hans? Det er der borte. Ok, greit. Så jeg hopper over litt av dialogen, bare fordi at... Jeg har... Lyst til å komme frem til noe litt mer interessant enn... La meg hente dit og datt. La meg craft dit og datt. Hey, Hugh! Gary had me carry logs around all day, so I'm retreated for a bit. I think I just spotted another one of those white and... Slimy creatures below? If you squint your eyes hard enough? No thanks, I'm good. You should never look away, there's so much to explore and see. Okay, great. There must be more in the world than this, right? Yeah, du må bli med, good. Remember the strange construct I found that I told you about? I think I have an idea on how to open it. Jeg vet ikke om det er noe god idé. For å se det sånn. Meet me at the harvesting site whenever you're ready and I'll show you. Ok, så det er noen mystiske greier. Men skulle vi gjøre det... Ok, vi skal gjøre det før... ritualet? Er ikke det sånn? Hei, bror! Ok. Vi må et noe, greit. Grab some of the... Megarium? Megarium? Jeg vil tro at det... det er dem. Keep an eye on your energy. Ok. Kan jeg ikke stjelve sånn veteaktig greier også? Hold Q to pin. Ok, så hvis jeg skal ete, så trykker jeg Q, og så trykker der. Jeg kan bære pin.
Okej, grät. Ska vi farbror? Okej. Jag tänkte säga att skulle vi följa efter den, men... Sprang han liksom den här vägen? Okej, så nu får vi utforska lite i alla fall. Ah, okej, så snilt han står och väntar på oss. Det är skummel hule, dude. I found the wrong thing hanging there. We have to hit it with something, but Trovin didn't do the trick. I made this slingshot. Oh, nice. Swap between the two using X. Ah, okay, så där uppe ser du det. Use right mouse button to draw your range and left to release it. Så mystifistisk. Wow! Wait! Okej, okay, han väntar inte. Åh gud, kommer vi till att dö? Kommer han till att dö? Möjligens. Bror, jag liker inte att du liksom bara springer ifrån mig hela tiden. Jag tror inte jag kan komma igenom här. Kanske är det här vi kommer ut till slut? Ja, wow! Adventure 2? Pinewood sword? Okej, så var det axe för bitch. Left. Kan jag drapa han? And if you hold it behind your head for a bit and then release. Okej. Next time be more of be neat by pira pira. We could kick in between attacks. Press F. Okej. What if we okay, det här blir komplicerat väldigt fort. What if we combine dashes with sprints? Left shift and then left. Okej. Quickly tap left shift and then left mouse button. För jag måste ju hålla W för att springa. One eternity later. Okej. Okay. Check this one out. Oh my god. Och där död bror min. RIP. Är du okej? Okay? I'm fine. I lost my balance. Whoops. That was exciting, but now I'll need to get out of here. There's a wooden door with a small note next to it. It says left, left, right. Left, left, right. För det är något här borta. Okej. Okay. Så då måste vi ha slingshoten vår. Och så var det left. Left. Right. Yay, it worked! Let's see if I can open yours now. Okej. Okay. Eller ser det sånt ut då? Hej kompis! Glad we got out of there! Wanna go a bit further? I don't know, that was pretty close. We're both still here, right? Come on, let's eat some food if you have any and we can get going. Husker jeg hvordan jeg åt? Var det ku? Aha! Jeg er flink til å huske ting. Very nice!
Da han sa småfolk, ferdig hit. Og så får de ordnet seg et bål, og så får han derifra. De ser ut som mennesker, ja. And the tall one. Wow. Jeg tror... he must be an adventurer who came from the out. And he seems to have left them again at some point. Muligens. It looks like they closed off this cave behind them. It means humans were in the out at some point. Interessant. I wanna stare at this for a bit longer. I'll be right with you. Okay. Så jeg mistenker at vi kan gå opp her. Kan vi gå opp på et tråd, tror jeg? Nei. Klarer vi å hoppe over det der? Kanskje ikke. Men... Jeg kan ikke gjøre noe med en trådstumpen heller. Det er litt rart om vi bare skal snu og gå tilbake når det er noe her, liksom. Men kanskje det er noe vi skal gjøre... Ok, vi kommer oss over. Greit. Jeg tenkte å si, kanskje er det noe vi skal gjøre senere en gang? Jeg ville nå tatt med meg litt ting. Altså, denne skåla her, den er sikkert kjekk å ha. Men nei, nei, bare var sånn. Da får vi hjem igjen da, tror jeg. Jo da. Ok, hun har bøstet oss. Hallo? You are incorrigible, Amam. Jeg vet ikke hvordan man sier det. Jeg vet ikke helt hva det er. Incorrigible? Or incorrigible? Noe sånn. Du håper det, sikkert. But taking young Hugh with you, mother knows what could have happened in there. You know you should never leave the perimeter. Sorry, Marla, but we discovered that I have no interest in whatever nonsense you found. You are very well aware that this was off limits and that we should stay inside the village. Like we always have. But what exactly? No! Get back to the village. You are already late for the ceremony. Everyone is waiting for you too. Hufta. Nei, hun var ikke glad. Kanskje hun vet allerede? Det er godt mulig. Godt mulig. Jeg tror vi skyndte oss til ceremonien. Og så må jeg få på jobb. Hallo. The ceremony can officially begin. Thank you, Marla. As a tradition, I'd like to thank everyone for their efforts. It took a bit more work and resources than usual, but we did it again. Our new house stands tall and strong. We should continue to expand our village. Oh, I'm snacking so much. Our next house shall stand right next to this one, and we will be even bigger and more beautiful. I would like now to call forth Ilma and Can to officially claim this treehouse as their own. And after that, we feast. Yay! Hurra! Vi er ikke så veldig mange i dere landsbyen her. Time for stew! Sikkert veldig mye innover, tenkte jeg å si. Da vi er så få. I think I'll throw up if I smell another bowl of that dry stew first. I don't see why Jerry is so obsessed with it. It's almost like he wants these ceremonies just for the stew.
He sure eats a lot of it. Would you look at that? Another round wooden treehouse. Aren't we creative? Mother forbid trying anything new for a change. If I even ever become chief, we'd definitely try something new. Kanskje er noe? Oh shit! Dude! Jeg er litt redd jeg må gjøre noe etter hva jeg vet. Jeg kan ikke avslutte videoen akkurat her heller, liksom. Jeg må se hva som skjer først. Er det en blå gris? Jeg tror det er noe annet enn en gris, folkens. Hva i alle dager? Ok. Jeg tror det var en av dem vi så i dere intro-skjermene, var det ikke det? Han har en bjørn-ting på ryggen. Oh my god. You have come from above, haven't you? Have you not? I always did have a hunch sometimes. Must have been brewing up that cliff. Never did I dare to imagine it would be humans. Dangerous place, that cliff. Here we call it the unstable cliffs for good reason. I can imagine the shock, fella, but you're not dreaming. Both of us might be trapped. Follow me. Herregud. Ok, det her var kjempesøt. Jeg har litt lyst til å spille videre. Jeg kan ikke akkurat nå. Men kanskje jeg ordner en episode til, så vi får undersøke litt. Fordi at nå føles det som at vi kanskje kan utforske litt. Så jeg vet ikke, vi snakkes i neste episode. Håper dere likte det her. Det gjorde i alle fall jeg. Så snakkes senere. Ha det bra!